Jeg liker salsa veldig godt. Ja. Hva gjør du med? Kom, la oss! Han er slået! Salsa-musikk, og så tenkte jeg her litt, jeg og Peggy Siv er nettopp tatt salsa-kurs. For vi var dritleit av et land på skjermseminar, og så tenkte jeg, nå har vi lyst til å danse. Det er det svågere min har leit til. Ja. Ja. Er det Hilde Gunn Åsebakk? Det var hyggelig. Det var hyggelig. Det er ikke helt. Jeg må sette opp. Nei, vi er på seminar, og min mann og min har P-Leif på seminar. Så det, han er sivilingeniør, da. Hvor er det? Kutt ut! Kan du danse? Takk, takk. Er det greit å by opp på en liten salsa her, er det? Ja, det er det. Det er det. Det går over egg og stokk. Her sitter min eiegode venninde Dutta Møst og jeg hos en kjærkommen venninde her nede på Nedre Elvehavn og skal se på Torre på Sparre og denne deilige Børre og kose oss med det. Og hva er det vi får se? Tre budeier som kommer inn. Mannlige budeier. Ja. Jeg sa det til Dutta, jeg tror det må være landsmøte hos transvestitten i Trondheim. Ja, det er det. Moltebæk, er du snill? Hvordan har de kommet inn i dette? Og hvordan våver de å bryte inn i Torres program for å beføle aftenens edersgjest? Jeg vet, jeg synes de skulle holde dem nede i Spjelkeylven, jeg. Er det ikke der de hører hjemme? Og hvordan har de kommet dem hit opp? Det er jo flyvestreik. Å nei, for jeg tar og drosje. Ja, ja, for de hadde vel ikke kunnet svømme, for fra Sunnmøre så er det bare sånn. Fritt, fritt, er det ikke Molla fra Tidmannsgate som sitter der oppe, tror du? Gud, er det Molla? Ja, hun har saftfarvet overdel. Ærlig, det er for deg at du har noen kjent i salongen. Ja, hva? Jeg trodde karnevalstiden var i februar. Ja, er den ikke det der nede i sykehulven, da? Kjører du rett fra dyreparken, eller? Jeg synes ikke de skal være så kjepphøye. Hvor har de skaffet denne tunikaen? Ute på Moa? Hei, Torre, takk for sist. Så kos at de kunne være med. Nå skjønner jeg jo det at det, er liten, det var litt beklaget at de skulle dryke opp en krangel. Ja, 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 det var vel ikke meningen at hun skulle komme opp fra Sunnmøre og gripe til seg aftenens hovedgjest. Beførte ham over det hele? Hva? Kan vi bevege oss oppå der, så skal vi prøve å få til en fredelig løsning på det. Å, der oppe på Golanhøyden, det er bedre, Dutta. Ja, ja. Kan vi bare rive opp her, så skal vi prøve. Jeg er så glad at jeg tok av meg broddene før jeg kom inn her. Kan vi få sitte her også? Takk skal du. Hvor kommer de fra? De er så kos på håret. Det var det, men. Jeg setter meg her. Ja, setter deg. Jeg synes han ser litt utenlandsk ut, jeg. Ja. Han er så mørk. Han er ganske fyrig. Er han fra det sunnmørske han også? Ja, ja, ja. Er det deres sjåfør? Fosen Ørsing heter det, Dutta. Er det det de gjør, ja? Men Børre, jeg må spørre dem om en ting. Jeg har et bilde av dem her som jeg tror Torre Strømøy også har vist. Hvor de da følger opp med en busteholder og en kjole. Jeg må spørre dem rett ut. Er de kommet over den perioden nå? Det vet ikke jeg nå. Nei, nei. Han skal holde det litt åpent. Du, Fredrik, ja. Han kjører bil, han her. Ja, han er jo taxisjåfør. Ja, vet jeg at min avdøde mann, han hadde en 46-modell Krystier, han. Krystier?
Chrysler. Ja, det var det. Chrysler. Hvor mange forgasser er de da? Er det noen som har sluppet en femmer på deg? Du pleier da på å ta med så mye. Ja. Er på fjernsynet nå, du, da. Du er ikke vant til den slags. Ja, det er det du er. Hvor er den da? Det er injection, vet du. Ja, også vi da som er kommet helt fra Sunnmøre bare for å beføle aftenens gjest. Nei, se, det var helt tilfeldig, herlighet. Tilfeldig? Jeg er sikker på at de visste han skulle komme, og så så de deres lille snitt. Hva var det med å på seminar her oppe? Seminar? Men må jo si at, at det var jo fantastisk til å danse salsa. Ja, nei, jeg fikk ikke helt reisen på det, men jeg synes du var helt fantastisk. Ja, men for å prøve å få roende litt der, så det ikke blir den kranglingen mellom møringa og tønder her. Nei, søte det, men jeg må bare få si fra ja, men, ja, men jeg synes kanskje at det ble litt ekkelt for Burre her. Så for å prøve å lansere en fredsløsning her, så foreslår jeg at vi gjør det sånn at vi tar en runde på hvem som kan se det hyggeligste og det fineste til Burre, og så har vi en hemmelig premie på slutten da, som jeg da lanserer da. Skal vi? Er det fint? Det er helt greit for meg, helt greit for meg. Ja, dutta begynner da, så vi får stigningen. Jeg synes de er så snekse på håret, jeg synes. Dutta, hørte du... Skal jeg gjøre noe? Ja, hørte du spørsmålet? Å, ja, akkurat, ja. Nei, for meg så ser det ut som man kommer fra et møblert hjem. Ja. Min tur nu, ja, hvis ikke Leifer har... Ja, Leifer sier det. Jeg synes du en helt grei alpinist. Ja. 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 Takk, jeg. Jeg synes de er en storartet idrettsmann, jeg. Og de er meget bedre på håret nu enn de var da de satte ut for. Takk. Ja. Ja, det er meg nå. Slapp om sånn. Jeg kan si det, Burre, at da du vann gullmedalje, så tok sonen min Hans Robert, han da fikk lov i all gledesrusen, og spraylakere katten på halen av Sveinpus. Så en Sveinpus fikk røde halen, og den hatt siden hans, Peppa. Jeg tøller ikke hver en tur, da. Det gjorde inntrykk hos dere. Ja, det kan jeg godt tenke meg her. Ja, men da tror jeg faktisk at jeg har truffet avgjørelsen om hvem som er vinneren her. Og premien, bare for å si det da, det er en natt med Burre. Og jeg må jo få lov til å... Nå håper jeg det da, at de som det vil bli bare en vinner her, at de andre han ikke blir sur fordi de taler fint. Nei, de er sikkert sporty. Ja. Og da har jeg da funnet ut hvem som er vinneren, og det er ingen tvil i min sjel. Vinneren som da får en natt med Burre er Hildegunn. Kompensasjon. Ja. Jaha. Ja. Har de noe å foreslå? Skal vi se da. Hva med en trøst? Vi tar ham i oppfattning. Vi har ikke det. Ja. Jeg beklager det her.